våkne til deg, så en ting er liksom at det er release dag, og det er en slags bursdagsfølelse i seg selv, men jeg kjente at jeg skulle gjøre noe litt sånn ekstra spesielt på denne release-dagen. Nå er denne albumen som skal gis ut samme dag som vi flyr, det er jo helt vilt. Så det har jeg valgt å kalle Fortid, og det skal jeg ut på releasene med i hele april. Så da skal vi innom Stavanger og Bergen, og vi skal innom Finland og Helsinki. Så avslutter vi det hele i Kulturkirken Jakob. Vil jeg nå en gang bli lykkelig? Vil det alltid bli sånn her? De gjør alltid. Du vet, når det er sånne ting som du drømmer om og tenker «haha, dette kommer aldri til å skje», og nå har det faktisk skjedd at vi har spilt på fly sammen med de musikerne her i bandet som jeg er så glad i. Så det har vært veldig fint. Jeg tror dette er noe vi kommer til å tenke tilbake igjen på som noe av det beste vi har gjort i vår karriere og sammen. Det har vært litt av en dag hvor vi har møtt veldig mange fine mennesker. Og det var en, var vel ikke kaptein, men styrmann som hadde fått noen SAS-votter strikket av en dame som reiser mye. Så da tok vi en selfie-runde utenfor flyet, for eksempel. Det, ja. Det er ikke hver dag at kapteinen vil ta bilde med, med meg. Det var heller omvendt i så fall.